Programmet presenteres av rørleggerfirma Eiva, Skudnes og Åkra Sparebank og Alla allt lika fint vær i Skudnes. Ja, hvis det ikke erindrer helt galt, så var det en avstemning i NRK for et par år siden. Var ikke det Norges sommerby, hette ikke den Skudnes ham, man tror? Fantastisk utsikt fra hål 5 her. Ja, her det flott. Det ikke alle som har like fin utsikt på sine hål? Nei, det ikke det. Men de fleste barna har jo et signaturhål som veldig flott. Og dette Sauda Golfklubb sitt uten tvil? Det det. Å gå en runde golf sammen med gode venner eller kollegaer, eller kanskje være så heldig og få lov til å spille en turnering, er ikke bare en teknisk og taktisk utfordring og spennende, det også en naturopplevelse. Mange av golfbanene legger ned mye arbeid i å holde banene sine flotte, og de fleste golfbanene i Norge har det som en kaller et signaturhål. Vi har tatt turen rundt til våre lokale golfbaner for å finne ut hvordan de klarer å holde de så flotte og fine, og så velstelte og fintrimmet. Og samtidig også ta en nærmere kikk på noen av disse signaturhålene som godt kjente blant golfere i hele landet. Fortell litt om dette hålet her nå når vi på vei opp. Dette altså hål 6. Nå kommer vi opp på hål 6. Og dette har til og med fått litt omtale i nasjonale... Ja, i Norges fineste golfhål kanskje. Ja. Blant en kandidat i hvert fall. Ja. Vi i klubben er jo veldig stolte over dette hålet, synes jeg. Ja. Hva er det som er så spesielt med dette? Utrolig fint. Ja. Nei, det er det der vattnet rundt. Ja. Sant? Og så er grinen her alltid veldig fin. Ja. Og ser alltid veldig fint ut. Karpedam er der karpe, rundt. Og... Ja, da skal vi se om vi ser karpene her nå. Pleier å være en andre familie som går her. Og så er det et utfordrende hål. Ja. Det er litt avstand. Ja. Og så ligger vi litt skjermen nede i her treet nå. Så kommer vi opp og ser det litt andre vinden, truer og... Se der! Oi, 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 oi! Den bra! Ja, den godkjent! Den fornøyd med! Ja. Så litt skummel ut der i stånden. Ja, jeg så den, men den rullet litt tilbake. Ja. Det var egentlig velplassert. Jeg sikter midten hver gang. Veldig bra. Uansett. Der pleier jeg å få den til å ligge. Ja. Ja, vi var heldige med været her når vi treffet dere for første gang. Ja, ja. Altid sånn på sommer i Osterhold. Ja, det er det, ja. Ja, ja. Du, fortell litt, at dere er ganske nye her oppe, men Stord Golfklubb, er det en gammel klubb eller en relativt nye? Vi blir til neste år 30 år, så vi er jo egentlig en av de litt eldre klubbene i Norge, faktisk. Ja. Mm. Du, og dere har ikke holdt her på lenge. Dere er ganske nye i gamet, eller? Jeg er helt nye i gamet, ja. Jeg begynte her i januar i år. Så for meg er det veldig mye nytt og en bratt læringskurve. Ja. Men vi hører det går en maskin bak oss her. Greenkeeperen, din mann, han har vært her litt lenger. Han har vært her i mange, mange år. Og, ja. Så han vet mer hva det går i, heldigvis. Ja. Fortell litt om Stord Golfpark. Hva består han av? Der jeg ser jo en del forskjellige bygninger rundt her og sånt. Ja, det er jo da butikken, en liten pro-shop med en liten butikk. Og, ja, det blir jo klubbhuset vårt også da. Ja. Og så har du den minigolfbanen der, med minigolfanlegg. Ja. Og så har du jo den fantastiske banen da. Ja. Du, også har jeg smyktykket litt i jubileumsboken deres. Ja. Og der fant jeg noe spennende, der det stod at håleigere har ansvaret. Hvordan er det? Ja, vi har jo vi har et sånt mer dugnadsarbeid da. Ja. Det er veldig, veldig mye bra dugnadsarbeid i klubben, ja. Og der har alle forskjellige hål som de har ansvaret for, ja. Så da gjør de litt arbeid rundt de hålene. Ja. Så han, greenkeeperen, gir de
litt spesifikke oppgaver, og så er det litt på eget initiativ da. Da går det litt prestisje i det da, å ha det hålet som ja. Er best, få litt mer skryt ja. Enn de andre på klubbkveldene. Ja, det er jo ja da, det er mye, mye bra arbeid som blir gjort i hvert fall, så da vil jeg tro det. Denne vet jeg at går litt mot venstre. Ja, litt helling venstre. Ja, du ser venstre. Det der, sant? At det er kroken der går da litt ned. Mm. Så jeg må komme her på oppsiden også. Og ikke la den bli kort. Legger du den midt på, eller legger du den litt til høyre? Nei, jeg har den på høyre siden. En kopp og to. Hvor langt er det høyre? Se cirka en kopp da. Et hål. Ja. Ja. Den ble litt hard også, den. Ja. Vi liker å ha en fin bane, men det krever veldig mye arbeid. Det er, alt det blir gjort på dugnad. Det eneste vi har av leide hjelp er to sommermåneder nå til å klippe grinene. Grinene er viktige. Ja. Og du skryter spesielt godt av dugnadsgjengen som er her og jobber ja, og tidlige timer og sene timer. Her er det mange dugnadstimer som blir lagt ned. Det er helt fantastisk disse som kommer her år etter år, klippe og klippe. Og, ja, jeg kan ikke få skryte nok av dem. I år så har vi heldigvis fått flere med, sånn at de kan dele det på litt flere. At ikke de blir så lei da, håper vi. Så, nei, de er godt oppe i året, de som har vært med lengst. Over 80 faktisk. Og så ser jeg jo at dere har fått litt hjelp i noen robotklipper, i hvert fall en som går her. Ja, nå er akkurat denne veken her, eller ja, siste veken var det de kom og monterte en, så de vil ha en på prøve her og se hvordan det er en av butikkene her i Sauda som har sett ut den, så får vi se hvordan det fungerer. Ja. Det er vel kanskje morgendagens dugnadsfolk. Ja, slipper litt billigere unna, så kan du ha mer tid til sosiale. Ja, ja. Du, hva er det som er viktig når man skal ta vare på et så stort område? For jeg vet at det var jo utmark her, det var mye myr og sånt. Hvordan ivaretar man det? Ja, du vet, her fikk de et veldig godt grunnlag i og med fra fabrikken her med all den pukken og alt som er lagt under, så det er egentlig en veldig tørre bane. Det er en par hål, så det er litt bløtt faktisk, to eller tre, som vi sliter litt med da, i perioder når det er mye regn. Men ellers er banen veldig tørr. Ja, så jeg har jo hoppet inn i dette her ganske fersk, så jeg var jo ikke med helt ifra starten, for da bodde jeg ikke i Sauda faktisk, jeg hadde bare hytter inne. Så... Ja, det er jo liksom å hente inn kunnskaper fra de som har holdt på. Så det er mye ringing og kontakter og sånt for å få dette til å svive rundt. Ja. Og så fikk jeg høre her at dere har et litt spesielt utslag, en spesiell plass. Fortell. Ja, vi har oppe på toppen av fjellet der oppe, hvis du filmer den veien. Så da klatrer vi opp, og så slår vi ut derifra, ned på et hål nummer to oppe i bakken. Og, sånn. Og da står en shake i beinet og prøver å slå ut der. Hvor langt på kanten står den egentlig? Den står ganske langt oppe, og den der plassen er liksom vippet også, så Nei. Det er ikke den beste plassen jeg vet å være. Det er populært. Er det noen som har fått hole in one der? Nei. Det er det ikke. Jeg vet ikke hvor nærme de har vært i så flinke stemmen. Det er ikke meg. Det du ser, det er området litt nordøst av Skudeneshavn, som består av en bane med 9 hål. Og det er natur deluxe, for her er det muligheter for enhver til å gå en tur rundt i løypene. Det er muligheter for enhver til å ta med seg golftrallene og gå en tur rundt og spille golf. Det er en drøm å få lov å spille på et teppe. Du vet hvordan det er. Det er litt vatten, men det regner jo ikke så mye på Vestlandet. Det blæser ikke det hele tatt. Men det vattnet og alt dette, det legger seg, og så er det bevegelser i jorda. Så det å få flada dette ut, få klippet den sånn at når du slår, så er det akkurat som å slå på et golvbelegg. Og det er drømmen vår. Og gjør den større og videre, du har ingenting igjen for det. Det som jeg gjør, det er å gjøre de personene som kommer her, fornøyde med det vi har. Du kan fort vokse og bli for stort. Ja. Det er bedre å ivareta dette som vi har. Det er alltid like fint å være i Skudenes. Ja, hvis jeg ikke erindrer helt galt, så var det en avstemning
i NRK for et par år siden. Det stemmer. Var ikke det Norges sommerby? Hette ikke den Skudeneshamn, man tror? Det er ikke en tøff retur her nå, da. Åja, er den mer kupert? Ja. Den er ikke verre, men det er en sånn, du har jo helst lyst til å bare kunne ha en sånn her, måtte du. Ja, det ser jeg. Nå er vi akkurat på den der, så du skal sette den. Det var en ørlite grop foran deg også. Jo. Ja. Nei. Vi ønsker jo at det skal være en folkebane, ikke bare i forhold til sportsliga. Men her kan folk gå turer, vi har flotte turstier her, landskapet rundt. Vi er veldig close til bebyggelsen på Kolnes. Nå har det kommet en ny sti rett over høyen og rett inn til banen. Så det har allerede vært ganske bra med aktivitet med rebusløper og så videre for familier og folk i nærområdet. Inngikk jo nettopp i et sponsoravtale med Bølgene. Da er det jo sånn at de som, uavhengig av hvor mange runder du spiller, får du hole one på hull 7, så får du deg i klokka. Og der har jo han Daniel Karlsen vært, han har vært prøvd noen ganger selv. Men han har jo klokka, sant? Så han trenger jo ikke hole one. Men jeg må innrømme det at når jeg spiller der selv, så blir jeg litt sånn, får litt ekstra lyst til å gå litt for pinnen i dag. Og så har vi jo hull 8, siden vi nå snakker om noen hål, så har vi nettopp bygd en ny green på den. Og nå ser vi i sesong 2 hva resultatet blir. For det å drifte en golfbane, det, du får ikke nødvendigvis svaret du trenger uke etterpå du gjør en innsats. Men det er denne her kontinuerlige play-in da, av banen som gjør at du til slutt får et resultat som du er tilfredsstilt med. Og så går det bare slag i slag deretter. Så hold 8 nå begynner å se veldig bra ut. Så det er vi happy med. Så diskuterte jeg litt med deg når vi var rundt og kjørte på disse flotte skuterene som dere har kjøpt dere inn. Dere har både manuell greenkeeper, og så har dere noen robotifiserte, hvordan sier jeg? Noen sauer, som vi kaller de. Ja. Sauene. Ja, nei, vi har, Eikesenteret har vært så snille å sponse oss i 2 robotklipper her. Ja. Og de går sin gang på korthullsbanen dag inn og dag ut. Og de gjør jobben? Fantastisk jobb. Ja, de de setter meg opp kablene til den, og siden det så har det vært veldig, veldig lite problemer med dem. Så de går bare og dunker på. For herlig. Fordelen der er jo at de er ikke hjemme av syke, og ingen sykemelding, ingenting. De jobber uavhengig av vær, om det er fint vær så i dag, eller om det regner og blåser, så er de på jobb og jobber på. De er pålitelige, veldig pålitelige. Hvordan er det egentlig å jobbe her på Haugesund Golfpark? Litt beskjeden. Er det litt kjedelige arbeidstider? Programmet presenteres av rørleggerfirma Eiva, Skudnes og Åkra Sparebank, og